Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Nå i helga så er det andre søndag i advent. Den søndagen som også går under navnet forventningens søndag. Det er Jesu gjenkomst i herlighet det handler om i dagens evangelietekst. Det handler om den dagen da Jesus skal komme tilbake til jorda og gjenopprette all verdens lidelse og urettferdighet. Den dagen kan alle som lengter etter en bedre og mer rettferdig verden se frem mot med glede og forventning. Og derav også navnet forventningens søndag. Det er imidlertid sikkert også mange som er bekymret for at den dagen blir en skremmende og utfordrende dag. Og som synes at Jesu gjenkomst er riktig skummelt å tenke på. Og det kan jeg godt forstå når jeg hører hva dagens evangelietekst har å si om gjenkomstdagen. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Lukas i det 21. kapittel. Menneskesønnen kommer. Det skal vise seg tegn i sol og måne og stjerner, og på jorden skal folkene bli grepet av angst og fortvilelse når hav og brenning bruser. Mennesker skal forgå av redsel og gru for det som kommer over jorden. For himmelrommets krefter skal rokkes. Da skal de se menneskesønnen komme i skyen med stor makt og herlighet. Men når dette begynner å skje, da rett dere opp og løft hodet, for da er deres forløsning nær. Han fortalte dem en lignelse. Se på fikentreet og alle de andre trærne. Når dere ser at de springer ut, forstår dere at sommeren er nær. Slik skal dere også, når dere ser at dette skjer, vite at Guds rike er nær. Sannelig, jeg sier dere, denne slekt skal ikke forgå før alt dette skjer. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldri forgå. Vær på vakt, og la dere ikke sløve av svir og drikk, eller av livets bekymringer, så den dagen plutselig kommer over dere som en snare. For den skal komme over alle dem som bor over hele jorden. Våk hver tid og stund og be om å få kraft til å komme velberget fra alt dette som skal hende, og bli stående for menneskesønnen. Slik lyder det hellige evangelium. La oss be Herrens bønn. Vår Far i himmelen. La navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen ditt skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Dagens salme. Det er folkefrelser til oss kom. Dette er en veldig kjent adventssalme som er skrevet av biskop Ambrosius av Milano en gang på slutten av 300-tallet etter Kristus. Og for øvrig var Ambrosius også læremester til Augustin. Folkefrelser til oss kom, det er en av de eldste kristne salmene vi kjenner til. Opprinnelig så hadde den latinske hymnen navnet Veni Redemptor Gentium. Den norske oversettelsen vi synger i dag, den er fra 1906 og er skrevet av Bernt Støylen. Det første verset lyder Folkefrelser til oss kom. Født av møy i armodsdom, heile væri undrast på, kvi du soleis koma må.
Det sentrale temaet I denne salmen representerer kjernen I selve den kristne teologien. Teksten en slags trosbekjennelse, og derfor ble denne salmen så viktig I tidlig kristentid. Den skulle befeste kristendommen, og den ledet også til at man laget den nikenske trosbekjennelse. I dag så skal dere få høre denne vakre hymnen på et lite spesielt instrument som noen har kalt salmesykkel, noen har kalt det trøorgel, noen kaller det trampeorgel eller harmonium. Og jeg har med et gammelt et her I dag som fra 1923, som et gammelt Billhorn Brothers Missionary Style. Så det litt spennende å få ta det med her inn I dette fine kirkerommet, og jeg synes det passer utmerket. Og kanskje får dere høre en salmen på en stor middelaldersekkepipe også. Den passer dem veldig godt til. Herrens velsignelse. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.